Ja, det veldig spennende at golf også med I OL, og vi ser frem til det. Vi har jo Susanne som helt I toppen, og forhåpentligvis flere spillere som nærmer seg et internasjonalt toppnivå og kan kvalifisere seg. Så vi gleder oss til det, og det veldig berikende for den norske troppen og norsk toppidrett.